folk si. Den boka her, den handler om Nisha. Nisha 16 år. Hun lever et dobbeltliv. Hjem så den perfekte pakistanske datteren, og ute blant vennene sine så en helt vanlig norsk ungdom som ikke har så strenge regler som hun da har hjem. Nisha, hun lever jo et litt slitsomt liv I og med at hun må balansere de her to verdenene, og at foreldrene, og da spesielt faren, ikke skal merke alt det hun med på, blant annet I ungdomstilværelsen sin. Det topper seg litt når Nisha får en norsk kjæreste som har da prøvd å holde hemmelig, og som har klart å holde hemmelig helt fram til faren oppdager den nye kjæresten på rommet til Nisha på nattestid. Da, deretter så blir det ikke særlig enkelt å være Nisha, og den boka her den gir en veldig god beskrivelse av hvordan det kan være å stå med en fot i ulike kulturer. Ikke enkelt. Så, les den.